Introduksjon til IT del 1. Vi skal se litt om bruken av IT ved HVL og noen viktige nettressurser. Og så kommer vi tilbake til senere med hvordan man skal installere programvare og, som er nødvendig for gjennomføring av kurset. Hvis noen har noen spørsmål underveis, så er det ok om dere spør om det i denne chatten som er gjort tilgjengelig i Canvas. Grunnen til det er at da kan jo andre dra nytte av de spørsmål som blir stilt og de svarene som blir gitt. Vi vil selvfølgelig også være tilgjengelig i klasserommet underveis for å kunne hjelpe dere på den måten. Så også vil jeg da henvise til oppslaget i Canvas om hvor de forskjellige skal sitte, men det antar vi at dere har funnet fram til nå. Når det gjelder bruk av IT her på høyskolen, så har vi det til mange formål. Vi bruker selvfølgelig internett som en informasjonskilde. Internett er jo gnuddfull av nyttig informasjon og unyttig informasjon, så kildekritikken som Per snakket om i går, den er litt viktig. Vi kan for eksempel finne mye nyttig på YouTube, vi kan finne mye nyttig på Wikipedia og så videre. Men igjen, vær litt kritisk for at hvem som helst kan jo legge ut hva som helst av informasjon. Synkron og asynkron e-undervisning skal vi gjøre ved hjelp av IT selvfølgelig. Synkron er jo da hvor undervisningen foregår samtidig som den blir vist. Asynkron, da er det basert på opptak og oppgaver som er laget på forhånd. Kontorstøtte, Office 365, skal vi gå igjennom og snakke om. Vi har lisens for det her, det skal vi se på senere. Men vi bruker selvfølgelig kontorstøtte. Ingeniørfaglig programvare, det er simulering, programmering, design. Vi bruker det som en avansert kalkulator for eksempel. Så her kommer det til å bruke mye tid på den biten. Kommunikasjon mellom dere studenter, ja, da bruker vi IT. Ofte, selvfølgelig, så har vi jo vanlig kommunikasjon, muntlig, som vi er vant til. Men i disse tider spesielt, så må vi kunne kommunisere også ved bruk av IT. Og så mellom studenter og ansatt, og oss ansatte imellom også. Vi bruker IT til innlevering av obligatorisk arbeid, og vi bruker IT til eksamensbesvarelse. Ikke i alle emner nødvendigvis, men i noen emner så vil dere besvare eksamen på PC. Alt dette forutsetter at du har din egen PC og at du har en del forkunnskaper. De forkunnskapene, det er det vi forutsetter at du har. Og dersom du føler deg litt tynn på noen av disse temaene her, så for all del spør om hjelp. Vi er klare til å hjelpe, men vi antar at du kan noe om det, og vil vi derfor ikke gi spesifikk undervisning. Vi krever ikke at du skal være datanerd, for all del, men at du har en viss forståelse for kontorstøtte, at du kan Word, kan skrive dokumenter, at du kan finne fram greit i Excel, ikke at du kan alle kommandoene som er tilgjengelige i Excel, men at du har en grei forståelse for Excel og PowerPoint. E-post, at du kan lese og sende, selvfølgelig, det bør de fleste av dere holde på med i en mannsalder. Og det samme gjelder bruk av nettlese. Filbehandling og skylagring, det bør du ha god kontroll på, og ikke minst en god struktur, hvordan du skal bygge en god struktur for dine filer som du kommer til å ha et hav av etter hvert her på høyskolen. Vi skal se litt på hvordan du skal logge på HVLs nettbaserte ressurser, og som sagt, vi gir ikke undervisning, men be om hjelp dersom nødvendig. Vi lærere er tilgjengelige. Spør med studenter, det er kanskje den vanligste kilden. Vi har noe som heter orakeltjeneste, hvor vi har noen spesielt kloke hoder som kan hjelpe dere. Og vi har IT-hjelp her på huset. Maskinvare. Du må ha en bærbar PC. Det er et krav i studiet. Men du trenger ikke en veldig tung og kraftig maskin. De som er i handelen, de er gode nok. Selvfølgelig har du en eldgammel, 15 år gammel maskin, så begynner du å slite litt, men en 2-3 år gammel maskin vil fungere helt greit.
anbefaler en relativt stor skjerm. Det er fordi at i noen tilfeller så skal du ha mye informasjon oppå skjermen på en gang. Noen kretstegninger vil være ganske små hvis ikke du passer på å ha stor nok skjerm. Er du i tvil, prøv den du har, se om den fungerer. Ikke løp og kjøp en ny nå med en gang. Den du har er helt sikkert god nok, i hvert fall en stund ut i studiet, og så kan du heller kjøpe ny når du føler at det blir litt vel magert, det du har. Fruktfat og pingviner. Fruktfat, det er Apple, pingviner, det er Linux, og det er for all del bra til kontorstøtte, det er bra til grafisk programmering, det er bra maskiner, det er bra operativsystemet, men de elektrorelaterte programmene som brukes, som vi har lisens på her på huset, de er Windows-baserte. Så du må kunne kjøre Windows på maskinen din. Og dessuten så har vi jo ikke så veldig god Apple-kompetanse blant oss ansatte her på Elektro, så det er mer hjelp å få i Windows-verdenen. Nå er ikke vi kjøpt og betalt av Windows, men det er bare sånn det er. Dersom du velger en Mac, så må du kunne kjøre Windows på den. Her er en lenke til hvordan du kan få Windows installert på en Mac. Det er også lagt ut et oppslag i Canvas om akkurat det samme. Trådløst nett, Eduroam, er vårt trådløse nett her. Og det har du tilgang til som student ved HVL. Og det er et overraskende kjapt nett over stort sett hele huset. Eneste plassen jeg ikke har nettdekning, det er når jeg tar heis. Så det er jo nok en god grunn til å ta trapp istedenfor heis. Og det er installert over hele huset, og det er roaming, som betyr at du egentlig kan vandre rundt med PC-en. Du trenger ikke logge deg på nytt når du går rundt. Det fungerer helt sømløst. Det er internasjonalt. Det fins på de fleste store høyskoler og universiteter i inn- og utland. Jeg tror alle norske høyskoler og universiteter har Eduroam. Bortsett fra Sjøkrigsskolen, faktisk. Avinors flyplasser i Norge har Eduroam. Flere store sykehus har Eduroam. Og du logger deg på med ditt brukernavn og passord, enten du er her på høyskolen, eller du skulle være oppe på sjukehuset en tur, eller du er ute på flyplassen. Så logger du deg på med det brukernavn og passordet som du har her på huset. Altså din studentkonto. Brukerkonto. Som student ved HVL så har du tilgang til noe som heter FEIDE, felles elektronisk identitet. Det betyr at du har ett passord, ett brukernavn til mangfoldige tjenester. FEIDE holder oversikten over det, så du HVL sin e-post, Canvas, det trådløse nettverk, IT-portal osv. osv. For eksempel for de som må installere Windows, så er det feidepålogging som gjelder. Du har én pålogging, og det tar det langt. Når du tar i bruk brukerkontoen din, så er du forplikta til å følge IT-reglementet ved HVL. Det skal ikke jeg gå gjennom nå. Det er en av de tinga dere gjør på deres egen tid. Klikk inn på lenka her. Sjekk at alt er i orden der, og sjekk av på sjekklista at du har forstått det reglementet. Det er ikke noe spesielt ved det. Det er nokså tilsvarende det som gjelder ved enhver bedrift, ved enhver institusjon. Brukerkontoen blir sperra når du avslutter studiet, og det er litt viktig å få med seg. Når du er ferdig som student her, så vil dine lagra data etter hvert bli sletta. Så vær forberedt på det når du sier fra deg plassen, eller når du er ferdig med din grad og er ferdig som student ved HVL, så må du ta med deg dine data, for de vil forsvinne. E-postkonto. Du har allerede fått tilsendt den informasjonen du trenger der, så det her skal være gammelt nytt. Dersom du er i tvil om noe rundt din e-post, ta kontakt med oss i dag og få ordna opp i det her. Dette er dagen for å få alt sånt på plass. Men jeg tror de fleste av dere skal ha e-posten opp og gå. Et tips er å få videresendt studentmailen til din private mail, eller å sette opp mobilen eller PC-en din, eller begge deler, til å lese fra flere kontoer.
Vi har opplevd noen studenter som ikke er veldig flittige til å sjekke e-posten, student-e-posten, men det er en forutsetning at du sjekker den daglig. Så vi forventer at dere gjør det, og vi kan sende en melding til dere på den e-posten som vi forventer at du skal ha lest i løpet av noen timer. I hvert fall innen neste dag. Så sjekk den daglig, og det skjer jo automatisk dersom du setter opp på din PC eller på din mobil at den studentmailen skal sjekkes. Det har jeg selv gjort med min jobbkonto. Canvas, den skal dere også være kjent med etterhvert. Den har dere jo vært inne på, den har dere jo funnet ut av hvilket klasserom dere skulle være i dag og så videre. Men bare kjapt, Canvas er delt inn i ulike emner. Så nå har dere vel logget inn på Ing104-emne for å finne fram til denne videosnutten her. Der er oppslagstavle, der er et meldingssystem, der er publisering av innlevering og opplagave, og der er alt materielt undervisninger blir lagt ut der. Om for eksempel videoer, de blir kanskje lagt ut på YouTube, men de blir i hvert fall lenket til i Canvas. Så Canvas er det stedet som gir den hele og fulle oversikt over den informasjonen og det materielle som er gitt i emnet, og de oppgavene som er gitt. Time Edit. Viktig, du kommer til å sjekke inn der veldig ofte. Det er der timeplanene ligger. Der ligger det hvilke rom du skal være på, hvilke klokkeslett, hvilken undervisningsform, hvilken foreleser, og hvilke klasser som skal være med på den økta der. Sånn. Gå inn der daglig, rett og slett, for at klasserommene kan variere, og det kan variere på kort varsel. Så jeg vil anbefale at dere går inn i Time Edit i forkant av hver eneste forelesning nesten. Her er en lenke til hvordan dere finner Time Edit. Mazemap. Den er nyttig mens du holder på å gjøre deg kjent med bygget. Etter hvert så kommer du til å bruke Mazemap sjeldnere og sjeldnere når du lærer bygget å kjenne. Men Mazemap, det er et verktøy for å finne fram her på høyskolen. Og det er ikke bare her på høyskolen, det er også andre institusjoner. Så hvis du skal besøke universitetet på Nygårdshøyden av en eller annen grunn, så kan du bruke Mazemap til å finne fram der. Der hvor du selv er ukjent. Som sagt, sjekk din e-post daglig, sjekk Canvas daglig, sjekk HVL sine studentsider, altså de offentlige sidene våre. Ja, sjekk de ukentlig eller jevnlig. Studentweb bør du også sjekke innom en gang iblant. Skjer det noe nytt der, som for eksempel at du skal betale semesteravgift eller lignende, så vil du jo få et varsel om det. Så derfor er det her du må inn daglig, inn på å sjekke e-posten og sjekke Canvas. Utskrift og kopiering, det koster penger. Ikke all verden, prislista er her nede, den sjekket jeg nå i går. Og legg merke til at scanning er gratis, men det betinger at du har noen penger på konto. Og den kontoen den er altså knyttet til ditt studentkort. Så studentkortet, når du skal skrive ut, så bruker du studentkortet og viser det til kortleseren på skriveren. Og da kommer det opp en liste over de utskriftene du har bedt om, eventuelt at du skal skanne. Så selv om skanning er gratis, så krever det at du har minst 1 krone da, på kortet ditt. Her er en liten instruks på hvordan du kan, hvordan du skal gjøre det for første gang når du logger deg på. Sosiale medier. Vi fagansatte kommuniserer ikke med studentene via sosiale medier. Vi er kanskje litt sære der, men vi liker å ha et privatliv vi også, så min Facebook, det er mitt privatliv. Og skal jeg kommunisere med studenter, så gjør jeg det på Canvas eller e-post. Men for all del, vi anbefaler at dere danner en Facebook-gruppe av sosiale grunner, og også for å utveksle informasjon. Så anbefaler at klassene etablerer det. Når det er sagt at ikke vi bruker sosiale medier til kommunikasjon med studentene, så har HVL for all del en Facebook-side. HVL har Instagram-konto, og HVL har Snapchat. Så for all del,
ta i bruk disse og hygg dere med det. Men jeg tenker at sosiale medier for min del har med mitt privatliv å gjøre, så det må gjerne inn og stalke meg på Facebook altså, for all del, det ikke noe hemmelig der. Videokonferanse, nettmøte, chatting, vi bruker Zoom. Og Zoom har dere vært borte allerede. Per sitt foredrag i går var jo Zoom-basert, motivasjonsforedraget hans. Så det dere kjent med allerede. Men vær obs på at det finnes også en app av versjonen av Zoom, som jeg foretrekker å bruke selv. Det finnes også apper for mobil og så videre, men det kan jo bli litt smått etter hvert. Skjermen blir litt liten. Så som sagt, bruk gjerne Zoom-appen. Her en sjekkliste. Ta og gå igjennom denne sjekklista. Den finner du selvfølgelig i presentasjonen. Det ikke noe vits at jeg står og holder den oppe her nå. Og så det på tide nå for dere å jobbe med den sjekklista. Sjekk at alt dette i orden. Når du har hukket av på alt sammen, så kan du gå videre til neste modul. Lykke til!